Jeg vokste opp I det en del av oss fra samme årskull kaller for gamingens gullalder. Det vi kjøpte spill basert på artworken på det fysiske omslaget på spillet, eller kanskje et par heldige screenshots fra et eller annet spillmagasin. Og på den tiden så økte kanskje spillsamlingen med maks ett spill I året, så man ble nesten tvunget til å fordype seg I de få spillene man hadde, uansett hvor dritt det var. Så mine gutter vokste opp I en tid der det litt for mange titler å bade I, og det mye kjærløs drit som laget for å skape kjærlighetsløs avhengighet via sånne uminneverdige dopamindoser og sånn brekk-ekle in-app purchases. Så jeg hadde et prosjekt som jeg tenkte, nå det på tide å gjøre det. Så vi fant en gammel skuff som passet perfekt med en gammel Dell 4.3-monitor. Pluss sånn små sånn smett på høytalere I samme merke som du bare på underskjø. Jeg tok en Raspberry Pi 4, der jeg etter mye research og erfaring fant ut at ikke RetroPie og ikke Recalbox, men Batocera var det beste systemet å legge inn på det 64 GB minikortet som jeg hadde legget en sleng. I spillbiblioteket mitt så kuraterte jeg et utvalg retrospill fra min barndom, ikke for mange, som jeg da tilrettelegger for ungene. Og det innebærer å implementere sånne uoffisielle juksekoder som gjør spillene litt mer lik dagens brukervennlighet, samt autosave saving og autoloading for de spillene da, som ikke støttet det på den tiden. Så da de åpnet gaven sin, så ble de veldig begeistret. Det var artig. Det var skrempet ord! De ivrige, og de investerer seg djupt I de få spillene de har prøvd så langt. Og mens de spiller, så følger jeg med underveis og gjør notater for meg selv på ting som jeg skal fikse eller finpusse på etter hvert. Og det enormt givende å tenke på at guttene mine kanskje får nesten like minneverdige spillminner fra sin barndom, sånn som jeg hadde. Og håpet mitt at dette her kanskje resulterer I at de får litt mer forståelse for godt spilldesign, og at de kanskje får et solidt grunnlag I forkant av når de selv blir gammel nok til å, uten pappaen sin, begi seg ut I det moderne spillmarkedet I dag da. Som fort kan bli litt mer rotet for den uerfarne. Og selvfølgelig så skal det jo vises at dette her faktisk ungene sin maskiner.